Matte over alt et nyskrevet verk. Grunnbok 1 et nytt og spennende matematikkverk for elever i første klasse. 1, 2, 3, 4, 5. Gjennom hele boka har vi noen faste elementer. Tallklossene gir elevene oversikt over tallene fra 1 til 10, og hjelper dem å plassere tallet de jobber med inn i tallrekka. Tirutenettet illustrerer tallmengdene og gir visuell støtte og tallforståelse under innlæring av grunnleggende addisjon og subtraksjon. Tallinja brukes til å vise tallenes plassering, og hopp på linja viser addisjon og subtraksjon. Elevene møter klokka på de sidene hvor hvert enkelt tall blir innført. Begrepene høyre og venstre merket på de første sidene i boka, slik at elevene skal bli minnet på de hver gang boka åpnes. Robo med gjennom hele verket. Han kommenterer innholdet og hjelper til å forklare hva elevene skal gjøre. 6, 7, 8, 9, 10. I første klasse arbeides det med tallene opp til 10 når det gjelder addisjon og subtraksjon, samt med tallene opp til 20 når det gjelder mengde og tallforståelse. 11, 12, 13, 14, 15. Med sin egen hverdag som utgangspunkt lærer barna om former, mønstre og å sette navn på begreper. Elevene lærer seg bruk av og forståelse for diagrammer og tabeller gjennom kjente elementer og gjenstander fra deres hverdag. De blir kjent med kjøp og salg i møte med priser og betaling i butikker. Matte overalt tilrettelagt slik at de voksne på en enkel måte kan hjelpe barna med de utfordringene de møter. På hver side i boka det tips og veiledning. 16, 17, 18, 19.